Have you met Robin? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast og episode 14 og historien om Last Words. Ja, vi kommer egentlig bare starte med en gang, fordi vi går rett inn der siste episode sluttet. Da går det litt tid, og det tid for begravelse for Marvin. Det her har vært det tøffeste øyeblikket i Marvin sitt liv, og Ted føler seg ubrukelig for han. Robin, som har vært i en begravelse tidligere, hun har vesken full av ting som Marvin vil trenge senere. Eller for det er det bare andre vil trenge senere. Lily finner ut at hennes jobb er å hjelpe Judy, mens Ted og barnet sin jobb er å prøve å få Marshall glad ved å vise han filmer av menn som blir slått i ballene. Og presten kan ikke holde preken fordi datteren hans skal føde, men hans sønn Terry skal holde den. Og han mobbet Marshall hele tiden som liten. Og da sier Ted, that guy give you noogies? What, did he carry a stepladder? For Terry er jo da en dårlig prest, selv om det er en del år siden han mobbet Marshall. Alle forteller om sine siste stunder med Marvin, og hvordan de minnes han og hans ord. Og Marshall tenker på det siste faren han sa, og det er plain food is ass. Han kommer på at det ikke var det som var det siste ordet, men det var noe små rasistisk om koreanerne. For de har jo paraplyer. De er jo koreanere. Ted og Barney prøver jo stadig vekk å få Marshall til å le. Nok en gang kommer Marshall på at det var ikke farens historie likevel. Fordi han ga ham plyen. Han hadde rett. Koreaneren over liksom andre siden av gangen hadde paraply. Og han sa at Marshall måtte leie Crocodile Dundee 3. At den fremdeles holder mål. Marshall sin mobil er ferdig ladet, fordi han måtte lade mobilen sin fordi den var tom for strøm, og ser at han har et ubesvart anrop fra faren. Og Robin begynner å få et rykte på seg at hun har ting som hun kan skaffe. Og gjengen snakker om anger, og siste ord kan være sånn overdrevne og sånn. Robin gir en dame sprit, Lily hjelper Judy, og det hjelper Judy med å breake ut av det mønstret hun har gått i, og klarer å gå og legge seg, fordi hun blir så utslitt av å skjelle på Lily. Marshall klarer ikke å høre på talemeldingen, og han spør da om, liksom, hvis deres far hadde dødd, hva hadde de siste ord hadde vært da? Ted tenker på faren sin som knuller yngre damer. Lily tenker på faren sin som er i fengsel for ikke å betale skatt. Og Robin tenker på faren sin som skulle ønske at han hadde en sønn i stedet for. Og damen Robin skjenket var tydeligvis bare 15, og barnet gir henne telefonnummeret tilbake. Og Lily påtar seg skyld for det her, og da blir Judy enda mer sinnet at hun begynner å spise. Hun begynner å spise irritert. Og da har hun begynt å spise igjen. Så kommer det minnestund, og alle historiene moren og brødrene forteller er vakre. Og Marshall bestemmer seg for å gå ut og høre på taleopptaket, og da blir jo gjengen med. Og det viser seg at det var en lommeringing. Og gjengen trøster Marshall, men etter noen minutter innser faren at det er en lommeringing, og han tar opp telefonen og snakker med Marshall. Det siste han sier er at han og moren koste seg når de var hos han, og at han er glad i han. Før han etter en liten stund sier at han har fått fotsoppen sin tilbake. Og de blir enige om at det siste ordet faren han sa var «I love you», og det blir de enige om. Men under talen hans i kirken så sier han «Rent Crocodile Dundee 3» til kirken som humrende latter. Og Judy takker Lily for måten hun har vært på. Marshall tuller med gjengen om sitt siste ord før han går og driter. Og alle ringer fedrene sine for å snakke med dem. Og til slutt så ringer barnet moren sin. For han har lyst til å få vite hvem faren hans egentlig er. Yes, dette er
Dette er et viktig moment, dette også. Det er det. Og det er veldig sant. Det er liksom dette her når en venn går igjennom noe vanskelig, så er man villig til å droppe alt man har i hendene. Og liksom for å rushe til å hjelpe. Men så blir man ofte sittende og ikke aner hva man skal gjøre. Det er helt sant. Det er ikke en god følelse, det. Nei, det er ikke det. Og så, denne episoden får deg til å tenke over hva du sier til folk, og liksom, og at du bør bruke, liksom, hodet når du sier ha det til folk, liksom. Ja. At aldri leave on a bad note, så jeg tenker hvis det liksom er det siste du sier til deg. Man vet jo aldri. Jeg har vært, jeg skal ikke fortelle hvem, men jeg har livet noen på en bad note. Som gikk bort. Og det føles fremdeles ikke godt. At liksom det siste man sa til hverandre var liksom en krangel. Ja. Så det er liksom, det er ikke en behagelig følelse akkurat. Nei, det er ikke en god følelse i det hele tatt. Det er liksom. Nei. Og det er så mange, jeg husker ikke hva det siste var, og det irriterer meg sånn. Ja. Det er. Ja. Og jeg er jo opp i sånne type ting for siden, så det er liksom, det er noe drit ja. Å gå gjennom sånt. Ja, nei, jeg skjønner absolutt hvordan du har det. Mm. Og så har jeg et sitat fra Marshall. Ja. And guys, if this is the last thing I'll say to you guys, I really, really, really love you guys. And now I'm gonna go drop a deuce. Ja, det er sant. Men det er sånn herlig siste ord, da. Så bare, du sier det, og at du skal drite, da. Så liksom, det sier at det er ok. Det er bare at du livet med en krenge, eller liksom. Tenk hvor jævlig det må være å si, liksom, at det siste du sier til noen er, jeg hater deg. Ja. Det er liksom, sånn som i den der episoden hvor, liksom den der Thanksgiving-episoden, hvor Lily liksom har den der, you're dead to me. Sånn der kaffe-eieren. Oh, no, he really is dead to me. Liksom, ja. Når det er så mye, a guy who liksom, literally meant nothing to me. Og ja. Bare begynner å grine bare. Ah! Men med de bevilgete ord, eller den bevilgete latteren, så kan vi vel rusle videre. Yes, det kan vi. Word up. Og da er det på tide med Wall of Shame. Ja, hvis du tar din først. Der har jeg Lille, men jeg har ikke noe grunn. Jeg har ikke satt opp noen, faktisk, hvis ikke hvem jeg skulle ta. Det er ikke lett her. I denne episoden så fortjener jeg egentlig ingen, da. Ja, nei, men vi kan ta Lille der. Siden det er du som har den. Det er liksom, når jeg sa, I'm Judy's bitch! Det var bare litt feil holdning av der og da. Ja. Og så, Wall of Game, ja. Der har jeg Ted. Ok, hvorfor har du det? Jeg har ikke noen grunn, egentlig. Ja, jeg har Marshall, men jeg har ikke noen grunn der jeg heller. Nei, men jeg synes rett og slett at Marshall kan få den her også, siden det er jo en fortsettelse, det er jo en del 2. Så Marshall skal få den. Ja, han skal få den. Ja. Og hva er ditt legendary moment? Det er telefonsamtalen ifra Marvin. Ja. Det er helt utrolig sterkt moment. Mens mitt legendary moment er da Teds far som sier at han lå med Teds prom date. Og hvor langt kom du da, Ted? Ja, how long did you get i dag? Ja. Åh, det må være så forstyrrende. Ja. Og da har vi kommet til karakter. Ja. Og skal vi ta det samtidig, eller? Ja, men, ja. Ok, ja. 3, 2, 1. 10! Fordi telefonsamtalen i seg selv gjør nesten episoden god nok. For en tiår. I tillegg til at avslutningen er veldig hjertevarmende og trist. Og så avslutter hun med liksom at hi mom, I'm ready to meet my dad. Når liksom barnet sier det i slutten. Og det er så utrolig viktig moment. Og det er liksom
drar oss videre i historien. Så vi gir den da, på en måte Bad News, del 2, på mange måter, en tier. Ja, og det fortjener egentlig jo når liksom, bare på grunn av Bad News, bare liksom kunne dra med en del 2 liksom, inn i tier, ja. Bare på grunn av det. Så nå har vi en, liksom, vi har, du jobber jo liksom på på Brannstadion, så du har sikkert hørt uttrykket hat-trick før. Så nå har vi en hat-trick på, på tieret. Ok, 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 nice. Mm, det er ikke galt. Og noen andre tiere, de er jo Platinum Boys, og de skal du få lov til å høre på nå. Ja. If you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break. It's the bro code. Article 126. In a scenario where two or more bros are watching entertainment of the adult variety, one bro is forbidden from intentionally or unintentionally touching another bro in any capacity. Yes. Yo, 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 yo. Det er litt av noen rare brokods. Det er det. Så det er liksom, jeg lurer på hva jeg tenkte når de tok og lagde de. Men i alle fall, dette her var dagens episode. Ta og... Ja, tusen takk for at du hørte på oss. Enten om du hørte på oss ut forbi vinduet, eller om du hørte på oss i opptak på YouTube, iTunes, Spotify, din favorittpodcast-app, hvor enn du liker å nyte av dine podcaster. Ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen. Discord.nordremedia.no. Ja, fordi der kan du snakke med meg og Mathias og hundrevis av flotte andre galtokterlever. Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du finner en ny venn i introduksjonsrommet, der du kan dele dine felles interesser. Eller kanskje du finner din the one, Platinum Boy, Girl, you name it, inne på datingrommet vårt. Ja, og med de bevilgede ord så kan vi si at jeg er Mathias. Og jeg er enda Robin. Og dette her har vært historien om Last Words, episode 14 i sesong 6. Ja. Kalle maling.